de bölündü. Hırkalar şu ayrı böldü. Lengir şu ayrı böldü. Hva er det med fiske for tiden da? Ja, jeg skal si noe sånt der, så er det ikke akkurat noe glimrende. Er det ikke det? Nei. Det eneste som er litt om vinteren, om torsken og vinteren. Mm. Det er liksom det som er det beste. Vi kommer inn, i hvert fall. Det er det, ja. Jeg tror ikke fisken tør komme inn til vårt her, ja. Den er vel lenger ned i sjøen, da. Nei, vi har tenkt å være her i 14 dager. I 14 dager, ja. Mm. Så kommer Arne om 3 dager. Ja vel, ja. Ja vel, ja. Han lurte litt på om ikke du kunne komme og hjelpe han litt med brygga. Der borte på brygga der borte? Ja. Jo, det kunne jeg vel kanskje gjøre. Mm. Det står tid. Ja, det passer på en lørdag altså. Ja. Litt mer stor. Jeg er jo hjemme. Ja, fint. Da, ja. Han kommer på lørdag altså. Ja, ja. Men kanskje du kunne... Ja, det gjør ikke noe om du... Det gjør ikke noe om du kommer samme dag som han har kommet. Det gjør ikke noe det. Nei, men jeg kan få snakke med dere først. Ja. Så får vi bestemme da nå, så det får jeg hjelpe litt grann. Ja, så gjør jeg det. Det sånn vi har gledet oss fælt å komme til Valer, for Line skal lære å svømme og... Ja vel, ja vel, ja vel, ja vel, ja. Hun er jo ikke med 4 år. Ja, jeg har svømt når jeg var 5, ja. Se min kjole, den er blå som himlen. Og på oss. Se min kjole, den er blå som himmelen. Nei, den har jeg ikke tatt. Se min kjole, den er blå som himmelen. Alt som jeg eier er like blå som den. Det er fordi jeg ønsker alt det blåe. Og hvor du en kveldsmann er mine. Line, kan du se hva jeg ser nå? Brikken. Skal vi se hvem som kan se hytta vår først? Ja. Jeg så den. Ja, der var den. Jeg bare betaler jo ham, jeg. Jo, jeg får ha 25 kroner, vel? Ja. Kan ikke du komme bort og ta en kopp kaffe og en dram når Arne kommer? Jo, jeg fikk kaffe, jeg. Jeg fikk noen kaffe, jeg, forresten. Ja, ja. Kaffe, tur. Ja, det er det, ja.
Hei, hei. Skal du vinke henne? Ja. Skal du vinke da? Hvor flink heter du? Lotte. Ja, ja, fint det, ja, fint det. Pass at du ikke faller da, Line.
ikke slappe mamma til munnen. Det blir kveld, og det var stille i landsbyen. Månen kom opp og lyste på alle palmetrærne på hottentottene som lå og sov. Kong Jolly-Jolly-Jenki sprang ut av hytten sin og vekket vaktmennene sine og sa at de straks og med en gang skulle slippe doktoren fri og alle dyrene hans. Fort, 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 ropte han, og vaktmennene løp like til fangetårnet. Porten ble lukket opp, og doktor Dyreko og alle dyrene samlet sakene sine og dro av sted så fort de kunne. Kan ikke du gå inn i stuen og se hvor mange klokken er? Fem på over halv. Elve? Vet du hvor mye vi har, lenge vi har sovet da? Da har vi sovet i... Da har vi sovet i 14 timer.
Så länge har du aldrig sovit för, vet du det? Kan inte du bara gå ut och ta på dig soldrakten din som ligger i kofferten din? Så ska jag laga frukost. Har du försatt? Ta det på skivan nu, vet du. Det är bra. Vill du ha lite mjölk? Ja. Mm? Vill du ha ett ägg, mamma? Ja, tack. Jag lusar på ägget. Åh, det ska bli gott med ett gott nytt ägg. Line, kan ikke du hente et glass til meg på kjøkkenet? Det är ju ingenting det. Gå in i stuen och ett nytt glas, du ska färga upp det. Og lekene på stranden, du. Så skal jeg vaske opp. Så skal vi gå til butikken etterpå. Skal vi gjøre det?
Det er en spurv. Ja. Line, den er død, den. Den må du begrave. Nei. Jo. Nei. Men den er jo... Den er jo bilen til dukken min. Jo, men du skjønner, den er død, og da må den begraves. Men du, Line, vet du hvordan du skal begrave den fuglen? Du kan gå rundt huset, så kan du finne lekespaden din. Og så kan du grave et dypt hull i jorden. Og så kan du putte fuglen nedi. Og så kan du grave jord opp igjen. Og så kan du gå og lete etter noen pene blomster som du kan legge opp på der. Og så kan du finne to pinner. Så skal jeg vise deg hvordan du skal lage et kors. Og det korset kan du stikke ned i jorden ved siden av blomstene. Og så når du har gjort alt det, så kan du synge en sang. Hva er det du sier for noe? Nå fløyser meg. Fløyden, sier meg? Ja, men det var vel ikke du allikevel da, vet du. Kanskje den bare var besvimt? Jeg kan gå ut og finne en annen. Jeg føler som jeg kan grave, ja. Ja, gjør det du. Men ikke gå ut på bryggen da. Bare gå ned på stranden og lek. Så skal jeg rope på deg når vi skal spise middag, ja. Men du, Line, vi kan ikke gå til butikken i dag. Du skjønner at tiden den er helt løpt ifra meg i dag. Har tiden løpt? Ja. Du tror at klokken den er 16:30, den. Jeg trodde det kunne være mer enn 2, ja. Jeg går over til å leke butikken i dag. Ja. Thank you.
her. Hvor fant du den henne? Jeg falt ned. Falt ned? Hvor enn den? Hvorfor da? Du, Line da. Du, Line, det er alt for sent. Vi må hjem. Vi må hjem og lage middag, Line. Det er mørkt. Nei, Line, du må komme nå. Vær så snill og kom. Jo, Line, vi må hjem, skjønner du. Det er mørkt. Vi må lage middag. Du kan... Nei, jeg må på graven nå. Ja, men du, Line, vet du hva? Line, skal jeg fortelle deg en ting? Vet du hva? Du kan hjelpe meg. Du kan hjelpe meg å lage middag. Line, kom med meg. Opsa. Nei! Du må gjøre sånn. Blir det fint, Line? Marie. Er det smør? Er det min kanel? Ja. Hva er din? Nei, det er kanel. Bare det er kanel. Bare sug på det, du. Jeg er så sulten. Kan ikke du gå og legge deg igjen, Line? Det er så tidlig. Jeg er så sulten. Jeg vil ha en fin brød. Nei, men har du slått deg? Nei. Det er bare litt. Du, vi går rundt på kjøkkenet og vasker deg litt, vi. Nei. Ja, men så kan du få se hvordan du ser ut i speilet. Kom da. Få se på deg, Line. Oi, sånn det går det. Sånn.
til det. Ja. Line? Nei, det ikke hun som stikker opp. Nei. Det. Vet du hvem som kommer i kveld? Nei! Pappa! Ja! Vet du, men vet du, Line? Vet du hva vi må gjøre da? Nei. Vi må gå til butikken, og så må vi kjøpe masse god mat til pappa. Ja. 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 Det gjør vi. Ja. Ja. Kan du ikke ta den med? Nei, vi kan ikke det, skjønner du. Jo da. Kjenner du ikke henne igjen? Mm. Skal du hente melk eller? Skal du spørre om noe rart? Kommer du med det gode været nå? Mm. Er det ikke fint vær i dag? Du kjenner meg ikke igjen, du tror jeg. Hvor gammel er du blitt, Line? Hvor gammel er du blitt? Åh, du som har fått is av meg, ja. Hvor lenge skal du være utenfor? Hvor lenge skal jeg være her i 14 dager? I 14 dager, ja. Da håper jeg det blir. Kommer Arne i kveld. Da skal vi kose oss. Da skal vi kose deg, ja. Hvordan har du det her? Jeg har det med deg. Har du det? Ja. Det har vært litt mye å gjøre for mannen min her, jo. Det har vært litt gal i vinter, da. Han har jo falt og slått seg litt, da. Men nå er det jo bedre her. Det må være litt trist å være alene. Jo. Det går da, det. Kommer jo datteren min hjem hver lørdag, da, og så gleder vi oss til det. Er det noe særlig folk her nå? Nei, det har ikke vært så mye til år. Det har kanskje vært været som har
gjort det? Ja. Men det har ikke vært så mange utenfor de sommer som pleier å være heller. Nei. Det er jo helt tomt der nede hvor de bor nå. Ja, det er bare Lina og meg. Men vi hygger oss allikevel. Line! Smuler av melken, da. Line? Tror du at du orker å gå til Johansen? Ja. Skal vi ringe til pappa? Ja. Vil du det? Tror du at du orker det? Det er litt langt. Jeg står akkurat. Da gjør vi det, da. Så setter vi fra oss alle varene her. Ja. Skal jeg ta deg, sikkert? Ja, tusen takk. Oi, sa han. Så tungt. Og så kan vi hente det når vi kommer tilbake. Det var fint, da. Er du for en liten jenta, du? Kan du si hva du vet for noe? Nei, det var dårlig. Gammel er du, ja. Du vet vel hvor gammel du er, vel? Gjør du til det? Ja, det var flink jente likevel, det. Men du kan ikke si hva du heter, da. Hva? Er det Kristine? Ja, da hadde jeg spørsmål, men jeg vet det likevel, ja, nå. Nina? Det er flink, du. Hallo? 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 Eta, varsågod. Ja, ja, god dag. Dette er... kunne jeg få snakke med... Arne Bergen? Et øyeblikk. Takk. Jeg kan dessverre ikke finne ham. Kan du ringe igjen om en halvtime? Oh, nei, det er litt vanskelig for meg å ringe igjen, altså. Kan ikke de være så snille og forsøke en gang til? Det er hans kone som ringer. Ja, et lite øyeblikk, da. Nei, han har dessverre gått for dagen. Han har tidlig fri i dag. Har han det? Ja, ja, det var alt det da. Takk skal de ha. Nei, Line, du kommer fort, da. Du? Jeg vet hvorfor jeg ringte til pappa. Fordi at jeg tenkte at vi først kunne kose oss med en radio når han kom ned. Og tok av at hvis han tar med seg radioen, så kan vi sitte og kose oss og følge med det. Og han er reist igjen, tilbake til byen. Jeg ringte seg med det. Thank you.
Line, hva er det du gjør? Du, det er mørkt ute. Du må komme inn. Pappa kommer snart. Kanskje du kan hjelpe meg å dekke bordet. Tre glass og tre tallerkener. Er du trett, Line? Kanskje vil du gå inn og legge deg i sengen og vente på pappa? Nei, jo. Jeg leser litt for deg. Ja. Hei. Hva er det dere gjør for noe? Jeg var inne på soveværelset, tror jeg. Jeg sov. Hvor er Line hen? Line? Hun sover, hun også. Ja, hun sover. Kom du nå? Jeg trodde du skulle komme med meg på bryggen. Jeg husker ingen. Jeg er helt suset, jeg.
Vi trodde du skulle komme i går kveld, vi. Du fikk ikke telegram, vet du? Nei. Å, det var dumt. Du skjønner, jeg sendte telegram. Jeg stod og ventet på bryggen på Ole Martin, vet du? Ja. Men han kom ikke. Å, gjorde han ikke det? Så måtte jeg bare dra hjem igjen. Så fikk jeg en ny skyss i dag, og så sendte jeg telegram til deg. Men det fikk du ikke. Nei. Hva godt du kom. Bra vente og fete, da. Ja. Nå skal jeg lure deg. Når jeg er ferdig med deg, så kan du lure meg. Så skal du lure meg. Og så lurer jeg deg. Nei, så skal du lure meg. Ja, først. Du, Line, vil du ha et egg av meg? Ja. Det er helt... Har du klart å spise mer egg nå, da? Ja. Klarer du? Er du helt sikker? Takk. Da får jeg ditt egg, Sille. Har dere badet nå, Ella? Nei, ingen. Har dere ikke badet? Nei. Ikke du, Line? Tiden har gått så veldig fort. Det var ikke fordi vannet er kaldt, altså. Nei. Nei. Vi har tenkt å bade, men bare ikke blitt noe av. Nei. Og så har vi vært hos Johansen. Og vet du hva jeg så på? Vet du hva jeg så på benken? Jeg så et bilde som var laget av sommerfugler. Sommerfugler? Ja. Hvordan var det? Var det sommerfugler inni? Var det inne i stuen til ham da? Det var det. Det var sikkert ganske fint. Har du ingenting? Luringen! Da skal jeg spise egget mitt. Du er en luring, altså. Jeg vil spise brød i stedet for. Har du sett noe annet rart? Vet du hva jeg så på båten ut? Jeg så en stor båt som kjørte utenfor byen, så sprutet det vann ut på begge sider av den, svart vann. Den holdt på å pumpe opp masse sånn fra bunnen, vet du. Den var ganske rar. Fortell om pepperkakegutten. Pepperkakegutten på i Hakkebakkskogen. Husker du ikke denne? Det var han som skulle lave pepperkaker. Og så tok han alt for mye pepper i kakene. Men da må han fortelle på begynnelsen. På begynnelsen? Ja, han fortalte sånn. Ja, først kom Mikkel Rev, og så sang han sangen sin. Og så kom Klatremus, og så jaget Mikkel Rev Klatremus opp i treet. Og så sang Klatremus sangen sin. Og så sovnet reven. Ja. Og så lurte han seg ned. Så sprang han igjen. Ja, og da løp han inn i osten. Løp han inn i osten? Ja. Tror du Klatremus bor i en ost? Ja. Ja, men da kunne de ikke lere spise opp hele osten, da. Nei, han kan ikke komme inn i musjula. Nei, det er sant. Mikkel lever litt for stor. Ja, for det er så bittesmå hull. Kanskje små, så små. Tror du Mikkel Rev kommer inn i den lille hullet? Nei. Nei. Thank you.
så mye døde måker her i år. Er det det? Ja. Jeg synes det er veldig uhyggelig. Hvorfor det? Nei, det kan jo ha... Antakelig er det en sykdom eller noe sånt nå, men det kan jo være smittsomt. Ja, det tror jeg ikke. Ja, hvordan kan du vite det da? Nei, jeg tenker jeg har fått noe gift i seg eller noe sånt. Jeg blir forgiftet, for eksempel. Nei, men det er så mye... Det er nok så mye sånn svinere som slippes ut, vet du, som de får i seg. Ja, for jeg synes det er veldig uhyggelig. Line, dere holdt på å begrave henne her forleden. Det var i går. Altså, når vi var på veien hjem fra fru Hansen, så så vi to døde måker som ble i vannet. Ja. Jeg tror ikke det er noe farlig å ta i, ja. Ikke noe verre enn alminnelig døde måker. Det blir jo kontrollert hva man slipper ut i... Vet du det? Ja, vi gjør jo det hos oss. Vi kontrollerer hva vi slipper ut. Vi slipper ikke ut noen stoffer som er farlige for mennesker. Man kan gjøre det skadelig å bade, for eksempel. Eller spise fisk eller noe sånt. Dere driver altså med å slippe ut sånne giftstoffer der, altså. Gift er jo ikke, det er ikke gift alltid. Det kan være stoffer som virker på andre måter enn gift. Om du vet ingenting? Ja, for eksempel det et stoff som vi har i, ja, i produksjonen. Ja. Det virker ikke som gift. Det virker som, altså som gift i dødelig betydning. Altså, som går i lukket kretsløp i produksjonen. Det slippes altså ikke ut i det hele tatt. Men bare for å gi deg et eksempel, så... Virker det på en måte at for eksempel på enklere organismer, enklere eller mindre dyr, at sanseapparatet blokkeres på en måte? Det, du kan si at et kort øyeblikk, eller kortere eller lengre, etter hvor mye stor mengde den har fått i seg, Så stoppes liksom alle inntrykk, sanseapparatet slutter å virke en kort stund, sånn at det føler ingenting, det er borte på en måte, og så kommer det igjen. For eksempel en måke som flyr høyt opp i luften, den får sånn, ja, blir lammet på en måte et øyeblikk, og faller, og så får den igjen sansene sine, så flyr den videre. Så den vil jo ikke dø av det. De som ligger på vannet, de vil jo... De føler ingenting, de bare får et sånn blackout, kan du si, på en måte. Ikke sant? Men du kan ikke være sikker på at det ikke skjer en lekkasje en eller annen gang. Man kan aldri være helt sikker på noe som helst. Det er klart det kan skje uheld. Jeg tør ikke være her, ja. Hvis ikke jeg får vite konkret hva dette her er, altså. Men det kan jo, når det skjer med måker, så kan det jo like godt hende at det skjer med mennesker. Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke det. Du skjønner at, jeg sa jo til deg et sted, at det skal veldig store mengder til før mennesker. Altså, vi har sånne sikkerhetsgrenser, ikke sant? Internasjonale sikkerhetsgrenser for giftige stoffer i atmosfæren og i vannet. Og hvis det har skjedd et uheld eller noe sånt, så kan man en kort stund komme over det, men det forsvinner igjen. Det er så store mengder som det stoffet opptas i av vann og luft, at det blir borte det. Det er gjort forsøk, og de virker på en sånn måte at de skader sanseapparatet på lavere vesen, eller hva du vil, altså på mindre dyr og enkle organismer. Og det vet man. Det vet man, men de har vi jo veldig kontroll med. Ja, men det... Det vet man altså. Ja, det vet man, men... Og likevel fortsetter man. Det spiller ingen rolle da. Ja, men det skjønner. Med de enkelte dyrene som det da skjer med. Jeg synes det er sånn gæren, ikke gæren målstokk, jeg mener ikke det, men jeg synes det er litt sånn rar målstokk å se bare på én måke i forhold til hele det fremskrittet, hele det fantastiske spranget mennesket har gjort fremover, tenk på det. Altså, du vil... Men fuglene, de må gå. Altså,
Det får ikke hjelpe da, om de dør. Bare liksom utviklingen går videre, er det det du mener? Men, nei, du skjønner, du, det er ikke sånn det er, vet du. Du ser så, du har en sånn gæren målestokk på det. Vi kontrollerer dette her. Om du dør en måke eller to, det gjør jo egentlig ikke så mye. Tenk på det, hvis vi skulle kontrollere alle disse stoffene vi bruker, vi bruker masse stoffer, og hvis vi skal kontrollere de helt ut, altså sånn at vi er sikre på at det ikke skjer noen ting, da må vi kontrollere dem over 10-20 år, sånn som P-pillen for eksempel, har brukt 15-20 år på å finne ut. Og enda er man jo ikke sikker, man bruker den allikevel, ikke sant? Tenk på vaskemidler og sånt nå, de bruker de stoffene. De bruker masse stoffer, legemiddelindustrien, plastindustrien, allting. Det hjelper oss til å ha et sånt, føre et sånt liv som vi vil føre. Vi har stadig, får stadig bedre forhold, vi får stadig et bedre måte å leve på, fordi vi har ting som hjelper oss, ikke sant? Og dere, altså disse enkelte dyrene som da stryker med, de offrer dere for at produksjonen skal gå videre. Det skjer jo egentlig ikke så veldig mye, bare se rundt her. Hvis dør noen måker altså, av og til. Og dette vet du, og enda så fortsetter du med det. Synes du jeg skulle slutte å jobbe? Synes du jeg skulle slutte den jobben her? Hva skal vi gjøre da? Jeg synes at du tjener jo ikke noe penger, vi kan ikke leve da, ikke sant? Ja, men jeg synes at hvis alle arbeiderne sluttet. Ja, hva ville skje da? Hva ville skje hvis alle arbeiderne sluttet? Da måtte man dø på nytt. Da ville vi slutte å få mat, ikke sant? Da ville det ikke bli noe mat, og de produserer ikke noen ting. Det er klart vi må holde produksjonsapparatet gående for at vi i det hele tatt skal leve, fordi vi har blitt helt avhengig av det. Vi har blitt avhengig av... Men den enkelte måken som dør, den føler jo smerte. Betyr ikke det noe? Betyr ikke det noe? Klart det betyr noe. Det skulle bare mangle, men du vet at det kommer jo ikke noen vei hvis jeg tenker på den måten, fordi hvis man skulle ta hensyn til hver eneste ful, altså hvis man ikke skulle risikere noen ting, så ville vi jo ikke kommet noen vei. Vi ville ikke ha den utviklingen vi har i dag. Tenk på den utviklingen vi har. Tenk på... Tenk på alt vi har. Tenk på... Vi kan dra på sommerferie, vi har et sommersted, vi har et hus i byen, vi har en skikkelig jobb, det er et velordnet samfunn, vi har de tingene vi trenger å bruke til å hjelpe oss med. Det blir bedre og bedre. Men... Den måken, den ene måken, har du aldri tenkt på at den også føler? Det er klart det betyr noe at en måke dør. Det er jo helt enig med deg. Men det er jo andre ting som betyr enda mer. For eksempel at vi har det så bra som vi har det nå.
For eksempel at... At vi vil ha det like bra i fremtiden. At Line, når hun blir voksen, kan ha... Vite at jeg...